gulltann i helgen, eller? Nei, det er en sånn siden, men... Ja. Jeg gir meg gulltannet der. Ja, ja, det blir det. Ja, det blir dette helgen her. Ja, vi slår med Jokke Rå da. Det ble seier omsider i dagens kamp. Det snakket langt inne, for det er noen. Ja, vi følte vi dominerte egentlig hele kampen, og vi presset på og presset på. Han sto på hodet, han keeperen deres, men til slutt så fikk vi kriget inn, og det er så fantastisk deilig. Ja. Ja. Mange slitne hoder og kropper på slutten av kampen her. Ja, det har vært en lang helg, tre kamper, høy intensitet. Men det er jo disse kampene vi elsker å spille, så det har vært en kjempehelg. Og så er det kjempestemningen på tribunene i dag, og det virker som publikum bare elsker dem så. Ja, det kokte godt, både fra hjemmesupporter og bortesupportere, og det er ekstra gøy å spille når det er sånn som det da. For det egen del har vært en innholdsrik helg, og det er noen taklinger på fredag. Ble noe matchstraff i, eller disse, hva heter det for noe, liten disk, i går. Og så ble det mål i dag, ble det ikke det, eller? Ja. Stemmer det. Nei, det ble kort match på meg i går, og... Vi er sendt av der og ser vi tape. Det var veldig kjedelig. Men heldigvis fikk vi være med igjen i dag og bidra med mål. Så det var veldig, veldig godt. Så har dere føringen nå i andre divisjon. Det er jo ganske ålreit. Skal ikke kjimse selv om andre lager, men klart det ligger bra nå. Ja, det er jo Tønsberg og vi som liksom har... Ja, det står mellom oss da. Og slå de her nå og ta juleferie på toppen av tabellen, det er helt nydelig. Gratulerer med seg. Jo, tusen takk. Adrian Berget da, for Hamar. Ikke noe Storhamar-drakt på deg, men vakre Bergen by og Bergen. Hvordan er det? Nei, det er fint å spille i Bergen. Alle gutta puncher på denne sesongen her, så det funker det. Og så er det en toppmatch her denne helgen her. Det er vel noe man har spillet for hele sesongen. Det er liksom litt av høydepunkt før jul. Ja, det har uten tvil vært litt svak motstand de siste kampene, så det er deilig å spille mot et ordentlig lag. Ja. Og så minner jeg ikke om et annet Jusens-oppgjør. Her er nesten divisjon høyere opp, sånn som man ser på spillet der. Den hockeyen vi spilte her i dag? Ja. Jeg har ikke følt med så mye på første div, så jeg vet ikke helt hvordan nivået er der. Men det er vel to lag som kjemper om å komme opp til første div, så det er ikke umulig det. Jeg må jo si at folk får jo skikkelig valuta på pengene. Vi tar jo 75 kroner for inngangen her, men det må jeg si at det har vært hver krone de tre kampene her. Ja, det vil jeg også være enig i, men de har jo... Det har vært litt dårlig underholdning de siste matchene før de her, så det er kanskje greit at de får se litt ordentlig hockey nå, den helgen her. Ja. Men hva tenker du nå? Er det kroppen og bånd, og det er greit å få lega før jula, holdt jeg på å si? Kroppen og bånd? Ja. Nei, det går greit. Vi har ganske mye rom mellom matcha, selv om det er mange matcher per helg. Men det skal bli digg med litt juleferie også. Ja. Mm. Det er bra det. Du får god juleferie, så får du lykke til videre. Jo, like måte. Ja, vi står her med ballen til Kormunnen, og vi skal prøve å slippe på engelsk her. Jeg er ikke så habil på engelsk, så vi får prøve. Tough game today. Yeah, it was really, really tough. We were so tired in a last period, so it was hard even to play today. So are you tired now after the three games in this weekend? Yeah, I think that's too much. Yeah. But what do you think about these three games, if you can explain us? I think it was tight all the time. They were better first day and we were in the second day, but today Bergen was pretty good, so they appreciate that. But what happened today? Is all the team tired in the legs, or what happened? Yeah, I think it was just we didn't have any energy today. So what are you going to do now? You're going to travel home with bus or flight or? Yeah, by bus. 8 hours. It's good? Yeah. Are you happy this game is finished? Yeah, but not happy with the result. Yeah.